Mange sitter i sofaen og støtter fotballaget sitt. Det gjør ikke gamlekarene på Hønefoss. Få har et så nært forhold til klubben sin som disse guttene her. Det er ingen av de to. Det er ikke så mange muligheter igjen. Hei, Åge! Hei! Skal jeg se om vi kommer inn nå. Men jeg fikk ikke dette til å... Da faen ikke nok som passer du, Lena. Du er sjef i huset her. Det er Marte Lys. Der er eliten. Hedersprisen 2009. Der står jo jeg der, ser du. På klubbhuset i Hønefoss henger de alle sammen. Per er en av dem, gamle kara. Nå samles de til kamp, men før samlet de seg hver dag på klubbhuset. De lagde mat og spiste med spillerne. Vi gamle kara var jo ivrig. Det begynte å gå oppover, så ble det jo mer og mer interesse selvfølgelig. Vi møtte jo opp her og hver trening, så å si da. Og så ble det den ordningen med at vi skulle servere mat da. For å... det var en veldig fin ordning egentlig. Da kom vi i kontakt med spillere. Og Bjarne, han som var sjef her på kjøkkenet, han er, kommer sikkert på kampen. Han er, ja, det er vel 84 nå, tenker jeg. Han var en veldig artig kar. Altså, det er vel bildet han ute på her. Han både gråt når vi vant, og han gråt når vi tappte. Det var bildet han på kjøkkenet, jeg vet ikke om det henger her lenger. Jo, der har vi en Bjarne der. Dette tror jeg bildet ble tatt da vi slo. Det var en cupkamp. Jeg lurer på om det var Lyn, eller var det... Ja, nei, det husker jeg ikke. Dagens kamp er spesielt viktig. Hønefoss sliter og trenger en seier. Utenfor stadion møter Per de andre gamle kara. Blant dem er Bjarne, mannen fra bildet i egen person. Nå, Bjarne, nå er det solgt. Nå skal du filmes. Hei, jo! Nå har jeg pratet så mye bra om deg at jeg har vært oppe på klubbhuset også. Ja, ja, hva tror du i dag, da? Håper det beste. Og tror det verste? Nei, jeg skal håpe det beste nå. Han har tre poeng. Ja, sånn føler i magen hans. Det er tre poeng. Bjarne har opplevd mange trepoengere opp gjennom åra. Særlig én seier har brent seg fast i minnet. Det var én kamp, da begynner jeg å grine. Og da var det en rundekamp her. Mot HamKam, og da ledet vi 3-0, men så kom et mål til, og det var en finne som heter Tero Kaskala. Han skåret jævlig flott på, og da spratt tårnet. Da grein jeg hele tiden, og da tok de bildet av meg, og det ligger jo på. Kjøkkenet, jeg visste ikke de hadde tatt ned. Det er det eneste jeg kan huske. Det var det største øyeblikket mitt. Hendelsene ute på banen har gitt Bjarne noen av hans livs største øyeblikk. Men hans engasjement stopper ikke der. Hver dag lagde han mat til spillerne og mer. Det var nede og vått seg klær og samtidig. Gjorde mer husarbeid her enn det du gjorde hjemme, sier jeg? Oh, ja, yes. Ja, jeg bare... Ja, jeg hadde full dag nesten. Og så både helg og søkken. Jeg savner mye av det. Men det blir for mye nå før jeg begynner for gammel. Gamlekara har måttet tilpasse seg de nye tidene i Hønefoss Ballklubb. Også tidligere styreformann Per Stamnes har lagt merke til det. Det ble jo noen forandringer da, før disse to trenerene kom inn, så var det jo sånn at vi kunne gå ut på banen når de hadde en liten pause i treningsøkta. Men det ble helt slutt med det. Det var vel kanskje noen som ikke likte det helt, tror jeg. At ildsjelene får mindre plass er ikke bare en utfordring på Hønefoss. For gamlekara er det en del av et større samfunnsproblem. Det tror jeg blir et stort problem på hvis det ikke blir en forandring på det, så tror jeg det kommer til å gå i stå og lage plasser, og ikke bare når det gjelder fotball og sånne andre ting. Vi ser jo det, det er jo dugnad og alle stand. Og verre og verre folk til å få folk til å stille opp. Hva er inntrykk av det? Jeg kjenner ikke så godt en som er utenfor her, men jeg ser jo her. Men når det er klart for ukens høydepunkt, er alt annet glemt.
Da en seier det eneste som betyr noe. Nå! Ja, seier. Spill ut da! Klokken halv et lenger inn, da har det vært. Det var ikke så tydelig! Nei! Ja, det tror jeg også. Frustrasjonen brer seg. Etter å ha ledet ligger Hønefoss nå under 3-1, og noen må få skylda. Hvem er han dommeren der? Hvem er dommeren der? Hvem er det? Jeg vet ikke. Det er ikke jeg det. Nei, vi har aldri hatt dommeren med oss. Det. Se på, det går ut der. Ja, hvor skyndte det ikke? Så det har jo tid, ja faen, det er de som må score. Neste kamp på Ragnar, det er mot Trostad, søndag 15 oktober. Neste hjemme kamp, søndag 19 oktober. Ja, vi kan jo greie søndag selv, vi jo, men det begynner å bli støtt nå. Nå skorer de igjen. Nei, skorer de jo igjen. Nei, nå er det 4. Nei, dette var jævlig greit. Det er helt sikkert. Nå kan han ikke gjerne blåse. Ja, vi kan gå. Nå går den bjørne. Da er det nytt. Vanskittig. Sova godt, vi får sova godt i natt da. Nei, det er ikke det. Idioter. Ha det. Tromsdalen vinner da. Vi skal dit til helgen vi. Da vinner vi.